de som eide den kom inn med den og spurte simpelthen hva det var, og hva de kunne gjøre med den. Og det er en litt spesiell situasjon. Tante Borgny da, eller Bolla som vi kalte, hun jobbet jo som profesjonell musiker i Oslo. Hun var veldig glad i henne, og veldig opptatt av henne, og tok veldig godt vare på henne. Så hun var jo opptatt av at den skulle spilles på, at den måtte brukes. Det var da jeg begynte å tenke på at det er ikke så dumt at den kan brukes av musikere i Trondheims område. Når det gjelder en sånn fiolin, så må man få et sertifikat fra en av de internasjonale ekspertene. Jeg var nesten sikker på at her hadde vi en napolitansk fiolin, og det viste seg å være. Den er laget av brødrene Josef og Antonio Gagliani i 1795. At faktisk et instrument har overlevd i så lang tid frem til våre dager, det skal noe til da, for at det skjer. Så var det en artikkel i Adresseavisa, hvor Trondheims-solistene etterlyst flere fiolininstrumenter i regionen. Jeg heter Sigmund Tvedtevik. Jeg har jo vært med i Trondheims-solistene siden starten i 1988. Jeg skulle være først til å få bruke den. Og det var jo da som lyn fra klar himmel. Og jeg visste jo at den måtte reparasjon og sånn. Så det var bare å smøre seg med tålmodighet. Jeg tror at tanta mi Borgny vil sette pris på at den ble ivaretatt av en trøndersk fiolinist. Fiolin er jo kanskje det viktigste musikkinstrumentet i vår musikkhistorie.